Ja, riktig god morgen. Det er ikke god morgen det egentlig er for meg. For jeg skal detaljlegge en øyeblikk. Og derfor får jeg ikke tid å lage en kaffeblogg på vanlige måte. Så jeg lurer bare på om vi bare skal se på videobloggen fra i går, og så får vi med været helt til slutt. Og altså, jeg er bare så sjokkert over han om den Trumpen. Altså, Norge har jo deltatt i krigene til USA. Etter 9/11 så var Norge med og kriget overalt som USA ville. Og nå vil ikke Trump delta i NATO sine kriger. Vil ikke følge artikkel 5. Altså, den fyren der er jo splitter pine gal. Ja, jeg har ikke tid til mer, for jeg skal som sagt til tannlegen. Så her er gårsdagens videoblogg, og så vil jeg rette det. Ha en riktig, riktig god mandag. Ja, hola amigos. Ja, det har vært en fin dag i Mérida. Med en del skyer og litt mer vind enn vanlig, men med en behagelig temperatur. Vi har vært på Tapa og Kulturfestivalen, og det skal dere få se mer av nå. Det er tredje dag på rad vi prøver å få spist tapaen til Las Tacitas, men det verker rett og slett som de er stengt. Det har ikke vært antydning til aktivitet, og inne i lokalet der ligger det en masse med esker, og jeg lurer på om de har lagt ned. Vi får nå prøve igjen i morgen. Det er ikke godt å si hva som skjer her. Siden Las Tacitas var stengt, så gikk vi i stedet for bort til Brothers, eller hvordan i all verden det skal uttales da. Det ser jo ut som det står Brothers i de gamle lokalene til bar Aurelio. Disse tapa var en veldig velsmakende sak. Nydelig. Ja, det er jo ost, som dere ser, på en seng av, ja, tomat i alle fall. Det var rett og slett en veldig smakende tapa. Etter å ha smakt på tapaen, satte vi oss inn for å se dagens Formel 1 Monaco Grand Prix. Jeg har filmet litt av en ulykke, men på grunn av at det er så mange spionprogrammer ute og går, så har jeg lagt på et filter, sånn at de ikke skal klare å gjenkjenne dette her. Dette er altså fra dagens Formula 1 Monaco Grand Prix. Alt i alt så var løpet litt kjedeligt. Når det var slutt, så tok vi turen bort til Bar Baltasar området for å se på underholdningen der.
har servert gode taper tidligere. Så det blir spennende å se hva de finner på i år. En spesiell versjon av carne con tomate, altså kjøtt i tomatsaus. Denne sausen var helt spesiell. Den var god. Veldig pikant og god. Kanskje litt enkel løsning. Men jeg må jo si at jeg likte den bedre enn Baltasarsen uansett. Altså. Så det blir ikke bronkarakter på dette, nei. Det var riktig velsmakende. Og så var det såpass mye mat at det ble ganske mett av det. Og det synes jeg også skal gi et plusspoeng. Pluss at toalettene de var i alldeles nydelig forfatning. Med alt det du trenger, papir og såp og sånt. Så pluss til stedet for veldig bra standard på toalett. Til slutt så tenkte vi at vi skulle prøve oss på hva vi sendte. Vi har jo vært der før uten å få servert tapene. Og i dag så var det jo merkelig fullstendig stengt. Fullstendig stengt på en stundag, det synes jeg var rart. Så vi har ikke fått smakt tapen ennå. Jeg vet ikke om de får minuspoeng for dette, eller... De lagde jo en veldig bra bacalao-tapa i fjor, da. Men jeg synes veldig lite om at de har stengt. Når det i ruteplanen for Ruta de la Tapa står at det skal være åpent. Da vil jeg bare ønske alle en riktig, riktig god søndagskveld. Så skal vi gå og se om vi kan få smakt flere tapere i morgen. Ha det riktig godt. Ja, det var plagsomt med disse stengte stedene. Men det var to veldig gode tapere vi fikk smake i alle fall. Håper å få gjort mer av det i dag etter tannlegen. Nå kommer været, og dere får som sagt ha en riktig god mandag. Ja, det er en skyfulle start på dagen. Så skyfullt at enkelte værmeldingsapplikasjoner påstår at det skal komme regn i dag. Men min erfaring med været her i Merida er at det gjør jo ikke det. Jeg kan ikke tenke meg at det kommer regn i dag. Nei, jeg tror nok det blir bra. Hvor varmt det blir er jo en annen sak. Nei, dette skal komme regn i dag er nok feil. Nå kommer været i Stavanger. Og etter det en videoblogg fra i går. Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger der skal det faktisk være oppholdsvær de nærmeste dagene. Det er jo hyggelig. Håper at det blir mye sol også, men sjansen for det er vel gjerne ikke så stor. Men solen vil vise seg. Hovedsaken er at det ikke regner.
Stavanger i regnvær er trist. Stavanger i sol er helt fantastisk. Ha en riktig fin solfull uke alle sammen. Jeg ønsker det i hvert fall det i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter Skap. Og det heter Skap. Heter Skap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Ja, de som ser været på Kaffeblokkanalen trenger ikke akkurat se bloggen om igjen. Dette er kontoret til tannlegen min. Det er veldig nytt og moderne. Jeg bare avslutter noen bilder tatt tidligere i dag. Dette her er Santa Eulalia katedralen. Ha en riktig, riktig god dag alle sammen.